Litt av en interiør. Sitter så hardt, vet du. Somaleren. Ja, vi skal ta disse her, Pus. Kanskje han liker at du får tatt dem? Ja, det er jo ikke noe godt, sikkert. Der. Åh, jøss. Pus. Der, Pus. Har du noen her? Ja, den er, ja. Så her tror jeg kanskje det er en.